Hallo, hallo, det er Nordic Zoo, og velkommen tilbake til Farming Simulator her I Amerika. Og jeg har masse tomater, se på dette her! Se så mye tomater allerede! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 paller her! Og så det også 8 paller her oppe. Dette her bare helt supert, vet ikke det? Og når man ser her nå, så står det 3300 liter tomater, men det står under bygningslagring. Så jeg tror faktisk ikke dette her 3300, for vi får ikke det til å gå opp, for her det jo 500 liter, så det 1000, 2000, 3000, 4000. 4000 liter det her. Med andre ord, det mer inne I bygget her faktisk. Så det jeg har kommet frem til, som jeg nødt til å gjøre da, det faktisk å stable det her oppå en annen, sånn at vi får plass til mer. For det, du ser zonen her, det ikke plass. Vi dyrker for mye tomater, hey Frank. Vi dyrker for mye tomater, skal vi leke med den? Ja, kjempebra kast. Saken jo det, at inne I låven her, så har jeg en liten trøkk. Vi har denne saken her, og den for så vidt grei denne. Jeg liker denne her litt, men det jeg ikke liker med den, hvis jeg kjører den ut av den, så skal jeg vise. Det det at når du svinger med den, så ser du at han svinger på midten, så hvis du tenker de gafflene på fronten der, de liksom veldig langt vekk fra svingpunktet på en måte. Og det som så irriterende med det, at det veldig vanskelig å stable og sånn, og I det hele tatt få tak på paller og sånn. Så det jeg har bestemt meg for, det at jeg skal kjøre denne her til butikken, og så skal vi se hvor mye vi får foran, og så skal vi da heller kjøpe oss en skikkelig trøkk. Vi skal kjøpe oss en gaffeltrøkk. For jeg har gaffeltrøkkbevis, altså sertifikat, I virkeligheten. Så det får, vet ikke hva jeg holder på med. Ja, for dette her gikk jo kjempefort. Sånn som jeg forstår det, når jeg ser nede til høyre på bånd av speedometeret der, så står det 0,14 timer. Og jeg lurer på om det sånn at jeg har brukt denne her I rett over en time, så han jo ganske ny da. Fin I lakken er han greier, så jeg håper jeg får litt foran. Jeg husker ikke hvor mye jeg betalte foran, men mest sannsynlig så har jeg ikke betalt så veldig mye, for jeg har sikkert kjøpt noe ganske billig til å starte med. Skal vi se hvis vi stopper den her nå, hvor mye får vi? Vi får 12 000 dollar bare. Det var ikke sprekt, men vi tar og selger den med. Men jeg vil ikke ha den. Jeg vil rett og slett ikke ha den. Jeg liker den, men jeg liker den ikke nok, rett og slett. Vi har 57 800 dollar. Gaffeltrøkk. Der har vi gaffeltrøkk. Oi, det jo litt dyre jo. Oi, det det veldig dyre faktisk. Oi, vi har ikke råd til den, det kan vi bare glemme. Vi må nesten bare gå for denne her da. 57 804 dollar, og han koster 37 000. Ups. Men, nå han kjøpt. Se her. Den jo nice da. Manitou. Det en MC-18-4 faktisk. Startet han. Å ja da, den starter den. Funker gafflene? Å ja da, gafflene funker. Nice! Let's go! Det som kult med en skikkelig trøkk, det at når jeg nå setter full sving til venstre, så skal det venstre fremhjulet der nesten ikke vri seg. Ja, det skulle ha vridt seg litt mindre enn det, spør du meg da. Men som du ser, nå kan vi liksom ta mye krappere svinger da. Og det akkurat det vi vil. Da blir det plutselig mye lettere å stable paller og få tak I paller og sånne ting som det. Det jeg har gjort I mellomtiden og her, mellom opptak og sånn, det det at jeg har sjekket litt opp I priser og sånne ting som det. Så hvis vi tar oss og stopper her, så skal vi se litt på det. Hvis vi ser på... Der det. Og så går vi ned til tomater, som da der. Så kan vi se at de går for 1443 rett over veien faktisk på kjøpesenteret der, så det jo litt nice. Og hvis vi ser på prisendringene siden I fjor, så det sånn at I januar I fjor så var prisen uten tvil best. Så det jeg har lyst til å gjøre egentlig bare lagre tomatene nå ifra juli med der, og så skal vi se hvordan prisen I januar. Og grunnen for jeg velger å gjøre det sånn, det at hvis vi ser på mel, så det omtrent likt der, for I desember så var prisen best på mel og sånn. Jeg vet ikke hvordan dette her endrer seg fra år til år egentlig, men dette her skal I hvert fall ha blitt oppdatert nå I en nyere versjon av spillet, så nå reflekterer han faktisk sånn det var I fjor. Så det noe å gå ut ifra I hvert fall. Så... Jeg må få stablet dette her på en eller annen måte, og nå skal jeg faktisk bruke kontroller, jeg skal bruke Playstation-kontrolleren min, for jeg har øvd litt. Jeg har øvd litt på hvordan denne her fungerer, med hvordan jeg styrer gaffler og sånne ting. Så skal vi se, jeg tror det var sånn, og der ja, se her. Ok, vet du hva?
det er litt skjevt der. Vet ikke, jeg har en idé. Hva hvis vi flater ut landskapet litt her først, så blir det mye lettere å jobbe dette her, gjør det ikke det? Det tror jeg er en god idé, altså. Sånn som så det er noe det er mye flatere oppå her, det liker jeg. Og så gjør man det samme på denne siden. Det koster en del penger å gjøre det som jeg gjør her nå, ser jeg. Men det er noe så. Ja, her må det flattes ned, ja. Ok, det var godt jeg gjorde det. Det var godt jeg fikk den ideen her, for dette her kunne faktisk blitt litt utfordrende, spesielt oppi her. Sånn har jeg fått flatt. Hvorfor kan jeg ikke flatte der? Hvorfor flatter det seg ikke ut her? Er det flatt der, kanskje? Det er kanskje det. Sånn, vi prøver å se om det er bedre. Det er vel fortsatt en liten kant opp her da, men nå får jeg i hvert fall rette trøkken opp. Og ja da, det er mye bedre. Og så bare tar vi den ned, kjører inn sånn, løfter opp, og så snur vi oss over hit. Og slik. Åh, det er så mye bedre med skikkelig trøkk da. Se hvor mye lettere det er å sikte seg inn. Åh, jeg liker det. Så setter vi bare den midt oppå der, sånn som det, og ut. Åh, se der ja, der kommer det enda en. Nice! Jeg vet ikke hvor høyt jeg bør stable de, men skal vi si 3 i høyden? Hvis det dukker opp en til palle der nå, noe det mest sannsynlig gjør med tanke på at det var 3000 liter og noe sånt inni drivhuset, så lurer jeg på om vi skal stable 4 i høyden, faktisk, likt så godt. Det var ikke akkurat så rett stablet det. Ja, der kom det enda en. Det var ikke akkurat så rett stablet dette. Det er jo litt sånn, det er jo faktisk litt kjevt. Det kan vi ikke ha noe av. Jeg må få den litt lengre denne veien. Der skal den stå. Og så ned, og så sånn. Ja da, det står jo stabilt som bare det. Vi går for 4 i høyden med. Der kommer det enda en. Ja, vi må gå for 4 i høyden. For det som er tingen, det er at jeg vil ha det i 4 i høyden på hengeren min når jeg skal gå og selge det. For da får vi selge mest mulig om gangen. Det er liksom planen min bak det der prosjektet mitt her. Hei Frank, se! Masse tomater. Oi, litt kjevt stabla. Hva skjer når jeg nå prøver å løfte opp dette her, og de står stablet? Fungerer det i spillet i det hele tatt? Eller er det sånn at de fyker til himmels nå? Det er bare en måte å finne ut det på. Eller fungerer jo fjellet? Nice! Ok. Ok, vi må kjøre veldig forsiktig når vi skal lese dette ombord i hengeren. Altså, hvor mange kasser kommer det til å poppe ut der nå, egentlig? Altså, det var, hva var det? 3300 liter der. Enda en. Og det har poppet ut 1, 2, 3, 4, 5. Og det er jo da, 5 er jo da 2500 liter. Stemmer ikke det? Wow, det er mye tomater her, altså. Så med tanke på at jeg ikke får solgt hverken mel eller tomater før i desember og januar, så må jeg vel faktisk ta oss og jobbe litt med jordene mine og få plantet mer hvete. Men før jeg gjør det, så skal jeg faktisk gjøre noe som dere har sagt at jeg bør gjøre ganske lenge, men jeg har sagt at jeg ikke vil gjøre det. Oi, sant, jeg var litt nærme. Og det er faktisk å smelte sammen de to jordene som er der borte, til ett jorde. Og det gjør jeg rett og slett på grunn av nå, i det jordet her blir litt mindre, så på grunn av drivhusene liksom. Så derfor har jeg lyst til å gjøre det. Ok, nå har vi fått ut 3000 liter, så det, hvis teorien min stemmer da, så skal dette her være siste pallet. Sånn, og så bare setter vi den opp på den neste her da. Sånn som da, rygger ut, og der ikke popper opp flere. Ok, good. Da har vi fått tatt alle. Da lurer jeg på om vi bare skal gjøre det samme på andre siden. Men her er det rett og slett som er bøgget da. Hvorfor kunne ikke jeg flate ut her? Hva er grunnen til det? Nei, men det er greit det. Jeg kan ta og jobbe her borte, for her er det flatere. Så får jeg heller jobbe litt med det terrenget imellom opptak. For vet du hva jeg har faktisk funnet ut? Det er det at det å jobbe med terrenget på en server er av og til litt bøgget. For det var en plass jeg malte grus rundt det drivhuset her. Men så kom det aldri noe grus frem. Det bare var gras liksom, og det irriterte meg veldig. Og så restartet jeg serveren når jeg holdt på med noe vedlikehold. Og når jeg startet serveren igjen, så var det grus der. Så det betyr at han har malt grusen. Det er bare at serveren har ikke helt forstått det, tydeligvis. Så hvis jeg vil nå, så kan jo jeg faktisk hive mer vann inn i drivhuset og ha enda mer tomater frem til januar. Men det jeg har lyst heller å gjøre, det er å se hvor mye vi får fra det vi har her nå. Skal vi se, det var 1, 2, 3 tusen, 3 tusen, 3... Ja, ok, da har vi fått tatt alt. Det jeg tenker er at jeg har egentlig lyst til å bare selge det jeg har her nå i januar. Se hvor mye vi får for det, og så trekker vi fra 40%. Og så ser vi om vi heller skal til å hive det på salg.
Altså det jeg mener med det er at hvis vi går inn her og så ser, så går det an å sette denne her fra oppbevaring til salg. Men da får jeg 40% mindre, ikke sant? Men jeg lurer på om det kan være en idé. For da er dette noe som kan stå og gå og gi penger til meg uten at jeg trenger å jobbe så mye. For dette her tar tid. Dette her er masse arbeid faktisk. Åh, jeg er det fristet til å bare stavle resten når jeg først er i gang. De to oppå der, og så de to oppå en annen. Da står jeg igjen med to på hver side som kan stå. Ja, vet du hva, vi skal gjøre det. Vi stabler alt med. Når vi først er i gang nå, så skal vi gjøre det skikkelig her. Altså, se på dette her da. Dette er jo helt nydelig. Masse tomater her nå. Stå klart, det er bare lesse som bor i en henger. Åh, nå synes jeg å være flink. Vi er nødt til å ta en liten kjøretur. Vi er nødt til å kjøre opp og så se hvordan det går med mel og sånn. For jeg tenker det at hvis det er fullt med mel... Ok, jeg sminkte litt drøyt mye, kan du si. Hvis det er sånn at det er fullt på mel... Oi! Hvis det er sånn at det er fullt på mel nå, ikke sant, så er det litt viktig å også få flyttet på det også. Og da må vi muligens kjøre faktisk trøkken opp til grain mill. Og det er ganske langt, men jeg lurer på om det skal være mulig å ta trøkken på henger. Jeg lurer på om det skal være mulig å ta trøkken på hengeren, faktisk. For jeg lurer litt på om det var sånn med frakten den der første trøkken vår til gården vår. Var det ikke det? Mener på det, kanskje? Og se her da, hallo. Her er det jo stappfullt. Masse mel. Premium flour til og med. Type 405. Nice! Å, så kult! Jeg kan ikke løfte dem. Ok, så jeg er nødt til å kjøre trøkken opp her. Vent litt. Hvor stor er den? Den er 1000. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 000 liter med mel. Og så er det 16.500 mel igjen inne i fabrikken. Altså, hallo! Det er mye det! Ok, jeg er nødt til å finne ut om det er mulig å få trøkken opp her til. For jeg mener på det skal være mulig å ta ned den der bakpå hengeren, liksom. Se her, vet du. Ok, da kan vi kjøre trøkken opp der. Jeg må bare kjøre litt lenger frem. Sånn, setter den der, og så himmer trøkken oppå. Oi, sånn. Oi da. Ja, ok, nå kommer han. Oi, sånn. Ok, dette her skal jo bli interessant da. Jeg klarer jo nesten ikke å svinge en gang. Jeg klarer ikke å svinge. Nei, ikke så mye. Hjelpe meg. Jeg har jo nesten ikke grep, vet du. Nesten ikke grep i det hele tatt. Det er nesten litt som å kjøre på is, faktisk. Da kommer bilen imot. Jeg klarer ikke å svinge. Jeg skulle liksom... Jeg må faktisk ta den veien på nedsiden her. Kommer jeg over her da? Ikke kjøre ut på det dype der da. Du må i hvert fall prøve å holde oss midt i elva. Ok, det skal gå fint det. Ok. Jeg er av veien. Dette her betyr bare en ting. Og det er det at vi er faktisk nødt til å investere i en lastebil senere. Med lasteplan. Så kan vi heller begynne å kjøre trøkken med oss på den måten. Eventuelt en trailer. Og vet du hva, jeg må faktisk kjøpe en til trøkk jeg. Og ha her oppe. At jeg slipper å kjøre frem og tilbake. Det er en god idé. Der har vi det. Det er enda smartere enn å kjøpe trailer det faktisk. Her er det jo for så vidt lett å stable da. For alt jeg trenger å gjøre nå er bare å løfte den opp. Og så bare kjøre den bort på neste. Og så setter man oppå der. Og da vil det mest sannsynlig... Ja, der popper den i nya. Og så skal vi se. Tar vi tak i den, og så setter vi den oppå der igjen. Åh, dette er jo mye bedre. Åh, jeg skulle ønske det var sånn det kom ut av drivhuset. Det hadde gjort jobben så mye enklere. Jeg hadde liksom planer om å gjøre klar jordene mine og sånn, jeg, nå i denne episoden. Men det ser ikke sånn ut. Det ser ut som jeg... går det fint det? Ja. Det ser ut som jeg faktisk bare må jobbe med jordene senere. Eller så tar jeg det muligens mellom opptak, men får se. Men dette her tar veldig mye tid og energi, merker jeg. Så det går jo an da i fremtiden at vi kan sette det på automatisk salg og sånn. Vi får se hvor mye vi taper når vi tar og trekker fra 40%. Altså, du taper jo 40% da, det sier jeg sikkert egentlig selv, men du skjønner poenget mitt. For alt jeg vet liksom, så kan det jo være at jeg faktisk tjener bedre på å bare selge wheat. Ikke sant? For jeg må jo veie det litt opp imot hvor mye arbeid det er å gjøre dette her. Så hvis det er verdt de 40%-ene, da er det helt ok. Da skal vi gjøre det på den måten. Jeg skulle bare likt å visst hvor mye jeg faktisk tjener på å bare selge wheaten, for det har jeg ikke testet med de nye jordene mine. Eller,
det er jo ikke nye jorder, men jeg har gjort de mindre, ikke sant? Jeg trenger liksom å finne ut... Nei! Hvordan klarte jeg det da? Arr! Det jeg trenger å finne ut liksom om jeg tjener mer på mel minus 40% enn å ta meg av kun å selge wheat. Så jeg holder på i en evighet her nå, og vet du hva? Jeg lurer faktisk på om jeg ikke har noe annet valg enn å kjøpe en trailer etter hvert, jeg får se hvor mye det er her. Hallo! Og nå skal jeg gjøre enda en innhøsting før desember, så det blir minst like mye opp og til dette igjen. Jeg tror faktisk vi er bare nødt til å bruke dette minus 40%-greiene, altså, og så får de til å selge det for oss. Jeg kan vel gjøre det her også, kan jeg ikke det? Hvis jeg trykker på mel, og så endrer utdatamodus, salg, ja. Jeg lurer på om vi må gjøre det sånn, altså. For saken er at jeg betaler for å holde dette her i drift, jo. Det koster penger hver måned, dette her. Samme med drivhusene, tror jeg. Så jeg må jo bare ha det gående, ha det gående, og ha det gående, liksom. Men jeg har jo ikke råd til lastebil nå, liksom. Det har jeg jo ikke, men hvis jeg skal drive og kjøre med den hengeren der, altså hvor mye får jeg plass på her da? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kanskje. Og så er det 3 i høyden. Så det er jo de to, altså de stablene der. Og så blir det dette her etterpå, så det er i hvert fall 2 turer bare på dette her, liksom. Men det er en siste ting jeg har lyst til å se det på nå før jeg gir meg her. Det er å bruke plogen til å smelte sammen de to jordene her. Jeg tror det kan være en god idé, og jeg mener på det skal være mulig å gjøre det med plogen. Tillat oppretting av åkere, der har vi det. Men jeg har lyst til å treffe best mulig her. Jeg vil at det skal... Jeg vil ikke ødelegge dette her nå. Jeg vil det skal være ganske eksakt. Men jeg tror det skal gå fint så lenge jeg bruker GPS-en, ikke sant? Hvis jeg retter meg opp her nå, finner bredden først, retter meg opp sånn, og så sånn. Ja, se her, ja. Her bommer vi jo ekstremt, så det der er ikke bra. Åh, det ser veldig bra ut, gjør det ikke det? Skal vi prøve det og se hvordan det går? Nei, vet du hva? Jeg lurer på om vi må ha en andre vei enn jeg. Der har vi det, for da stemmer det jo overens med linjer der. Ok, vent litt. Vi skal prøve den linjen her en gang til. Skal vi se. Vi låser oss inn på GPS-en der, og så kjører vi rett frem, sånn at vi får rettet opp bak her. Cirka der, og så slipper vi den ned. Nei, det er fortsatt ikke helt eksakt, altså. Jo, det er det. Eller er det det? Nei, det er faktisk akkurat ikke. Jeg må bitte litt til høyre. Der har man. Skal jeg ta sjansen på å aktivere at jeg skal kunne lage åker da? Og så bare fortsetter jeg hele veien? Jeg har ikke lyst til å ødelegge dette her, men det går alltid an å fikse med painting etterpå da. Så vi gjør det. Da har jeg aktivert det, tror jeg. Ja, da har jeg aktivert det. Let's go. Dette er litt skummelt. Dette er litt skummelt, men nå blir det ny og bedre åker. Han blir mye større. Han blir faktisk litt bredere på denne her serien nå, så det er jo ganske greit. Ja, da dette ser bra ut. Har ikke ord for GPS-en nå, så hadde dette blitt et veldig vanskelig prosjekt, faktisk. Se på dette her. Nå blir det åker. Oh, yes! Jeg lurer litt på om jeg nå muligens kanskje må finne en ny linje når jeg kommer helt til slutten der nå. For... Jeg vet liksom ikke helt hvordan det treffer. Nei, det ser ikke ut til å treffe, så det er jeg nødt til å gjøre det bittelitt annerledes, tydeligvis. Nei, det ser ut til at det er ganske nøyaktig, faktisk. Ha, interesting. Ok, vi prøver det. Jeg må bare snu først, for jeg vet ikke om plogen var helt rett. Jeg bor meg litt grann der, men vet du hva? Det skal gå fint. Vi kan fikse det med litt painting, tenker jeg. Sånn. Da er veien borte vekk den. Da er den rett og slett gone. Wow! Plutselig fikk jeg fart. Hva i alle dager? Ok, vi stopper den her. Så, hvordan ser det ut her? Er jeg nødt til å painte litt her? Ja, det ser ut som jeg er nødt til å painte litt her. Se her! Nice! Men hvordan er det blitt på kartet nå egentlig? Viser det noe som en hel åker? Og ja da, det gjør det, vet du.
Det er jo faktisk råkult. Men da har jeg og Frank mye å gjøre her med. Vi er nødt til å så her igjen, og så på det det gjorde der oppe, og så er vi nødt til å høste inn og greier, og i neste episode da, så skal vi se om vi ikke kan få solgt alt dette greiene her, og se hvor mye penger vi faktisk får. Hør, det skal bli spennende. Jeg lurer litt på om jeg bare skal fylle vann på her, jeg, altså, og så bare kjøre den der minus 40%-greiene. Det er i hvert fall inntekter, for vannet koster jo mer eller mindre ingenting, liksom. Da må du bare trykke like hvis du likte episoden, og har du lyst til å abonnere, så er det helt gratis. Tusen, tusen hjertelig takk. Så ses vi på Wednesday, det vil si onsdag, til en ny episode fra Amerika. Tusen takk for at du så på. Ta-tom!